Jeg for hovedsakelig dømt for vinningskriminalitet, narkotika, tatt med skytevåpen og ran. Det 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 har gått til. Jeg redd for å havne i fengsel. Det ikke noe jeg har lyst til. Det livet jeg levde før var ganske turbulent. Det var ganske voldelig, da. Sånn. Jeg har sittet mellom 4 og 5 år til sammen nå, og jeg 24 år. Det var bare gøy, og vi drev på med sånn knusninger ut og litt, litt sånn småpøbel, da. Og så, ja, baller de seg på, da. Dette jo en vanlig fengselscell her i Oslo fengsel. Jeg har en stol, du har en pult, du har en TV. Jeg har noen filmer her. Jeg ser på serier, Breaking Bad. Det jeg vil gjerne skape en fremtid for meg selv og familien. Jeg har en datter jeg må ta vare på, og jeg er lei. Du ser ut av vinduet, du ser at samfunnet fortsetter mens du sitter fast. Du går glipp av alt. Du føler deg i en boble. En ubehagelig boble. Du har en indre uro som du må kjempe med hver dag. Det er liksom trist. Det er grått. Jeg sitter nå og skriver dagbok. Noe jeg gjør hver morgen eller hver kveld. Grunnen til at jeg gjør det er fordi at jeg har noen problemer med hukommelsen etter en episode jeg var utsatt for, så det er greit for meg å vite hva som har skjedd. Jeg opplever å sitte i fengsel som ganske tøft. Du blir jo tatt fra friheten, sitter innenfor gitteret. Alt er kontrollert. De bestemmer på en måte når du skal gå på do, når du skal spise. Men det gjør så godt ut av situasjonen som det er mulig. Ja, da du ute i fellesskapsarealet. Dusjer. Toalett. Friheten er på en måte det dyrbare et menneske har. Da. Så jeg tror det er vanskelig å sette seg inn i hvordan det er å miste friheten. Men når det er sagt, så har vi gjort noen dumme feil. Som vi må betale for. Så må bare holde ut og komme ut og prøve å gjøre ting bedre. Jeg har veldig dårlig samvittighet for ting jeg har gjort. Det jeg søker nå, det er å få en god natts søvn og kunne se at folk sier «Se på han der, før var han sånn og sånn, men se på han nå, han har skjerpet seg». Jeg fikk jo en jobb tilbake i fjor i noe som heter Røveradion. Er du klar, Daniel? Ja. Det vil si at vi driver en radiokanal fra innsiden av Oslo fengsel samt et kontor ute. Den jobben har betydd veldig mye for meg. Det har hjulpet med å holde motet oppe og få litt fremtidsplaner. Vendepunktet i livet mitt, da jeg møtte folkene i Mons-bedriften. Hallo! Hallo! Går det bra? Ja, det går bra. Det er bra. Nå er det pigging i dag. Ja. Du er klar for det, du? Ja, ja. Det er jeg klar for. Kanon, da går vi. Mons-bedriften er jo et rivningsfirma med grunnlag på det sosiale. Og å få folk vekk fra det kriminelle. Det er egentlig en veldig stor familie. Ja, men det er bra arbeidsøkt da, tror jeg. Det blir mye å gjøre. Ja, men det er bra. Litt pigging, litt meisling. Og så tar vi også kapper alle armhengelsene som stikker opp. Ja. Det er jo vanskelig å holde seg med trøbbel. For du må jo jobbe med deg selv hver dag for å bare nei. Sitt hjemme, ikke gjør noe. Bare vær snill gutt, liksom. Det er kjempeskjedelig, men det er i hvert fall riktig. Det å komme inn i et miljø med å jobbe masse ekskriminelle, det var fint det. Tullet og spøkt, og det var ganske bra. Det er ikke så mye effekt på det at folk har vært kriminelle før. For de legger seg på noe helt annet, liksom. Det er ikke den der... Ja, jeg synes det var koselig.
Jeg skal bruke dagen i dag til å dra på røverradioen. Good morning. Ja. Røverradioen betyr mye for meg. Tida går, jeg har noe å drive med. Jeg har noen som bryr seg om meg. Så det er veldig viktig, i hvert fall nå som jeg har lagt om livet og er klar for å begynne et nytt og bedre liv. Og jeg må begynne å gjøre andre ting. Jeg har familie, jeg har en datter, jeg har sviktet mange. Jeg hørte at det var noen sånne eggekoker og vannkoker. Ja. Både eggekokeren og vannkokeren er borte. Det er ikke borte, men de har fått mail om å ta det fra oss. Så vi mister alt. Du kan ikke slå av et fengsel før fangen har dratt. Det går ikke, det vet du. Sier seg selv det. Vi har tross alt mistet friheten, liksom. Det er ikke mye jeg ber om. Nei. Men da bruker vi det i fengslende nyheter, da. Yes. Yes. Jeg synes det er veldig gøy å holde på med radio. Jeg liker å prate. Røverradioen er en vei ut av det kriminelle livet. Ikke bare på grunn av jobb, men det er folk der som du... Vi alle vet at vi kan stole på. Det er liksom det viktigste. Og intervjuet ditt med Sissel Wold i dag, Daniel? Det jobber jeg med. Så det skal gå greit. Hvorfor er du egentlig hadde lyst til å intervjue Sissel? Det er fordi at... jeg er veldig interessert i Midtøsten. Konflikten. Når man jobber i radioen, så har du besøk av kjendiser, viktige personer. Og det som er så gøy er at de blir litt sjokka også når de kommer til fengsel. For de tror det er veldig farlig her. Men så sier de hver gang at det er veldig trivelig, og de vil komme tilbake. Du hører på Røverradioen. Velkommen, folkens. Vi har med oss Sissel Wold, som er tidligere Midtøsten-korrespondent. Klarte jeg å si det riktig nå, Sissel? Korrespondent. Ja, det er vanskelig da. Sier vi bare utenriksreporter fra NRK. Ja, det stemmer. Journalist og forfatter. Velkommen til deg. Tusen takk. De tar oss veldig seriøst, og jeg setter pris på å bli tatt seriøst, fordi folk har vel kanskje ikke alltid tatt meg så seriøst da. Folk har på en måte ikke visst hvor de har hatt meg. Ja, men da kan jeg egentlig bare si tusen hjertelig takk for at du kom, Sissel. Jeg vet jo at du er opptatt med å skrive bok, men... vi setter utrolig pris på hvert fall, at du tok deg tid til å komme og prate med meg. Jeg er jo stor fan av deg. Jeg begynte å komme i trøbbel da, med drikking og hærverk og sånn. Det er jo rush, bare, ikke sant? Du setter deg en bil som ikke er din og starter opp den og stikker av. Det er akkurat som du blir avhengig av da, det rushet deg. Det er som hvis du hopper i fallskjerm da, så har du det kicket, ikke sant? Ok, greit. Da kan jeg hoppe i fallskjerm i stedet for å stjæle bilen. Pluss at det er lovlig. Det er lov å hoppe i fallskjerm, vet du. Rivejobb er en veldig fin jobb, for da kan du bruke energien din på en positiv måte. Da. Jobben har jo hjulpet meg å på en måte bruke opp energien, sånn at jeg er så sliten at jeg ikke orker å gjøre noe bare på slutten av dagen. Og så blir det jo litt sånn... du får en nær annen syn på livet, da, på en måte. At du jobber, du får penger, og da trenger du liksom ikke å gjøre masse dritt for å få penger og sånn. Jeg tror jeg hadde vært kriminell hvis jeg ikke hadde fått hjelp. Fordi da hadde jeg ikke, da hadde ikke stoppet der det stoppet. Da hadde jeg bare fortsatt og fortsatt og fortsatt. Ja, nå har jeg fått første permisjon i Oslo fengsel. Vært her i 14 måneder. Så skal jeg drikke en sløsj. Jeg er jo glad i å drikke sløsj. Så det er dagsplanen i dag. Men du blir veldig fort sliten av å være utenfor murene. Fordi du er ikke vant til så mange inntrykk. Så mange nye folk, nye lukter. Alt blir på en måte nytt da. Man blir litt stresset. Ja, da ble det sløsj. Det er jo da noe jeg forguder, kan du si. Sløsj er noe av det beste jeg vet. Når jeg tenker på sløsj, så tenker jeg på at det er godt. Men jeg tenker også på de minnene jeg har med sløsjen, som er med datteren min, med venner, med sommerminner. Ja, men når jeg sitter i fengsel, så savner jeg datteren min mye. Det er vanskelig å få besøk av barn på 5 år, for da skjønner de litt mer. Så det blir vanskelig med besøk, og hun lurer jo på hvor jeg er og sånn. Det er noe av det tøffeste. Det er tøffere for meg i savnet til datteren min og ikke få være med henne hver dag. Det er vanskeligere for meg enn å sitte innelåst på en celle. Så
selv om det også er vanskelig, men savnet er det vanskeligste da. Jeg har nå fått skriftlig bekreftelse på at jeg skal overføres til overgangsbolig. Så det er en veldig bra dag i dag. Samtidig en urolig dag. Tida går sent. Så det er bare siste natten igjen i senga her, så er det ut i samfunnet igjen i morgen. Jeg tenker ofte på å bidra positivt i samfunnet, så jeg kommer til å hjelpe til med det jeg kan, og det er på en måte min historie også. Hjelpe andre som er kanskje på vei inn i det samme, da. I denne cella har jeg tilbrukt utrolig mye tid, så det er litt rart å tenke på at dette er min siste natt i fengsel. Forhåpentligvis om 10 år så er jeg en lovlig borger som jobber og bidrar mye positivt til samfunnet. Jeg angrer kanskje en del på de tingene jeg har gjort, men ikke for at jeg har levd det livet jeg har gjort, for i en måte, jeg får ikke gjort noe med å angre på det. Jeg må på en måte bare akseptere det og så gå videre. Kommer fra, egentlig fra Chile. For jeg kom ut da jeg var 4,5 år. Og da flyttet jeg til Valdres. Derfra så har jeg liksom vokst opp da, til jeg var 14. Og så ble det til at jeg flyttet vekk derfra da. Barnevernet satt meg på institusjon. Da jeg var rundt 16 år da, så var jeg på den siste institusjonen. Og da fikk jeg kontakt med en kjempekoselig dame. Og hun kjente en som driver med forebygging mot kriminalitet da. Da blir det grilløy. Oi, så bra har de. Dette er jo kjempebra. Spearribs er så godt. Gunn, det er fostermoren min. Hun er så å si mammaen i Monsbedriften. Hun passer på alle og sjekker at vi har det vi skal ha, og at vi har mat her. Og hun har stort hjerte for mange. Liksom, det er snakk om 40 stykker i Monsbedriften, og hun passer på oss alle sammen der. Ass. Maximo er utrolig god, og vi er sjelden vi har noen diskusjoner, men jeg husker en episode, da var et eller annet som jeg kan bli skikkelig sinnet. Nå kom hun etter en dag på kvelden, og da kom en hvit rose til meg. Gunn, jeg er så glad i deg. Veldig flink til å gi uttrykk for at han er glad i oss, og kommer nesten hver kveld og takk Gunn at jeg ikke er på institusjonen, at jeg kan være hos dere. Så det her er vinn-vinn. Det gir oss enormt å leve sånn, og det gir kjempeenergi. Ja, du er en veldig, veldig god gutt, og det vet du, Maximo. Selv om vi kan bli irritert på deg, men det blir du på meg også. Det er ikke mange steder i Norge, da, som vi har det sånn som det er, liksom. Nei, det er sant. Fordi her er det ganske åpent, da. Og det bor ganske mange med forskjellige bakgrunner sammen, da. Og det er Gunn, tar du som imot så mange mennesker, da. Og du kan bo i sitt eget hus, og ja, det er ikke mange som gjør det, ass. Det er en dame med godt hjerte. Stedet her er viktig for meg. Det er hjemmet mitt nå. Det er et trygt sted hvor du kan dra til, og det er her jeg bor, da. Mm. Nå begynner vi å spise. Skal vi det? Yes, da er vi ferdig. Mm. Jeg føler at det minste jeg kan gjøre er å være snill, da. Bare skjerpe meg og gjøre det bra igjen. Mm. Det å drite seg ut som ung i Norge er jo ganske fort gjort, da. Men hvis du først driter deg ut, så er det jo et system der for å hjelpe deg tilbake. Jeg kan sitte her i dag og si at min tid bak murene i Norge, den er over. Sånn som i utlandet, da. Hvis du driter deg ut der. Du har ikke barnevern, du har ikke NAV, du har ikke de tingene der i det hele tatt, da. Du havner på gata, du sulter deg, du dør. I Norge så har du har en mulighet. Dette er det siste norske fengselet ser av meg.